President, spørsmålet mitt går til helseministeren. 11 måneder ut i pandemien så er intensivkapasiteten fortsatt bristepunktet vårt. Og hovedårsaken til at vi må slå ned viruset og spredningen av de nye mutantene. Intensivsykepleiere er vi helt avhengige av, men vi utdanner for få samtidig som for mange faller fra. Vi klarer ikke å ta godt nok vare på dem vi har med å gi dem gode arbeidsforhold. Og vi har gjort oss helt avhengige av utenlandske intensivsykepleiere for å få det til å gå rundt. Da regjeringen stengte grensene, ble det for mange svenske og danske intensivsykepleiere for upraktisk å reise til Norge for å ta vakter på intensivavdelingene våre. Og vi ser tydelig hvor sårbar vi egentlig er. Akuttklinikken ved Oslo Universitetssykehus oppgir at oppimot 20% av intensivsykepleierne er fra Danmark og Sverige. Og i resten av landet er intensivavdelingen også avhengig av utenlandske intensivsykepleiere. Det jobbes nå på spreng med å få på plass mer arbeidsavtaler for de norskene, som allerede oppgir at de begynner å bli veldig sliten. Ser statsråden at det er uheldig at man har gjort intensivtjenesten vår så sårbar med å være avhengig av utenlandske intensivsykepleiere? Og hvordan ser statsråden for seg at dette skal løses gjennom vinteren med mutert virus påvist flere steder i landet nå? Statsråd Bent Høie. President, jeg er helt enig i spørreren sin beskrivelse av situasjonen, og mitt enkle svar er egentlig ja. Denne situasjonen har satt et forstørrelsesglass på det som er en utfordring i den norske helsetjenesten, både at den er veldig avhengig av at folk kommer reisende fra andre land for å jobbe i Norge, og på kort oppdrag, helgevakter og den type ting, men også at vi over tid har hatt for dårlig rekruttering, spesielt av intensivsykepleiere. Det er også noe av årsaken til at regjeringen før pandemien startet en opptrappingsplan for utdanning av flere intensivsykepleiere, som Helse- og omsorgsdepartementet gjorde sammen med Kunnskapsdepartementet. Og det er også årsaken til at jeg har sagt at vi ikke kan avvente evalueringen fra Kvinnsland-utvalget på dette punktet, men allerede har iverksatt tiltak for å bygge opp intensivkapasitet i Norge, gjennom å etablere 100 nye utdanningsstillinger i intensivsykepleie, som helseregionen har fått i oppdrag for å gjøre nå i 2021. Og samtidig også si at både helseregionen og helsedirektoratet må nå allerede starte en utredning av hva skal være den samlede intensivkapasiteten i Norge og i en normal situasjon etter pandemien. For jeg mener at dette er åpenbart et av de områdene som har vist at vi er for sårbare, og vi kan ikke venter på alle evalueringene før vi igangsetter de nødvendige prosessene, og derfor utdanner nok intensivsykepleier. Det er jo noe som ikke gjør på kort tid. Det tar jo lang tid, og derfor var det viktig å komme i gang med dette arbeidet umiddelbart. Kjerkol. President, regjeringen har jo latt en mangelsituasjon utvikle seg her. Det er nesten 500 intensivsykepleiere som kommer til å gå av med pensjon i løpet av de neste 5 årene. Og det er heller ikke sånn at vi utdanner det antallet som vi selv har satt mål om. Det viser Riksrevisjonen sin gjennomgang veldig klart for de 5 siste årene. Regjeringspartiene og FRP har jo stemt ned Arbeiderpartiet sine forslag om en opptrappingsplan for å øke antall spesialsykepleiere, og da intensivsykepleiere. Akuttklinikken ved Oslo Universitetssykehus, de melder også at de 100 nye utdanningsstillinger som regjeringen har gitt helseregionene i oppdrag å opprette i 2021, ikke medfølger midler, og at rekrutteringen der ikke er i gang. Så hvordan har statsråden og regjeringen prioritert det her, og hva sier statsråden til OS som sier at det ikke følger penger med de 100 stillingene? President, for det første så er forklaringen på at regjeringspartiene stemte mot Arbeiderpartiet sine forslag, det at det var allerede iverksatt og igangsatt av regjeringen. Og det er jo veldig vanlig at regjeringspartiene da stemmer ned forslag for opposisjonen som egentlig slår inn åpne dører. Og så er det ikke riktig at det ikke følger penger med. Helseregionene har fått en betydelig økning i sine budsjetter for 2021, nettopp også for å vareta denne type nye oppgaver. Og så er det sånn at vi
med øremerke, ikke finansieringen til helseregionene i veldig, veldig stor grad, men at de har fått mer penger for å gjøre dette. Det er det ingen tvil om, og oppdraget er tydelig. Og det er også et antall som er satt i et samarbeid, først med Norsk Sykepleierforbund, som gjorde en vurdering av hva vil være et realistisk antall i 2021, og så sjekte vi det antallet opp med ROF-ene. Og tilbakemeldingen derfor var at dette var et realistisk antall å få på plass i 2021. Så kan det være at det må økes i årene fremover, men det må vi da komme tilbake til. Takk. President, nå er både det engelske og det sørafrikanske muterte viruset påvist flere plasser i landet. Og landets nest største by, Bergen, ble nødt til å stenge helt ned. Blitt en spøkelsesby, takket være utbrudd på to store byggeplasser. Og ved Haukeland sykehus i Bergen så melder lederen for intensivmedisinsk seksjon, Siril Iren Sagstad, om at de sliter veldig med å få fylt vikarvakten i helgen, noe som det mangler utenlandske intensivsykepleiere. De er bekymret og jobber på spreng for å gjøre seg klar for en eventuell krise. Mitt spørsmål til statsråden, det er om denne sårbarheten i Bergen var med i vurderingen da regjeringen mandag sa nei til byrådet i Bergen sitt ønske om å stenge de her byggeplassene. Ja. President, jeg mener nok at det ikke er en helt åpenbar sammenheng mellom de to problemstillingene, for det er klart at sårbarheten når det gjelder intensivplassen vår knyttet til at vi har innført et veldig strengt innreiseregime nå, den er reell, og den har vi en dialog med ROF-ene på. Det handler ikke bare om Bergen, det handler ikke minst om her på Østland, og ikke, og gjerne allermest i Nord-Norge. Og vi jobber med ROF-ene eller helseregionene for å se på mulige løsninger der, men jeg er også veldig klar på at jeg ønsker ikke å umiddelbart gå tilbake til det som var ordningen før, nemlig at denne type helsepersonell kunne komme inn i Norge og begynne å jobbe etter bare en negativ test og bruk av munnbind. Det mener jeg, sånn som situasjonen nå, innebærer en for høy risiko. Og så må vi se det andre løsninger, og det skal jeg ha et eget møte med de fire helseregionene om i morgen for å gå igjennom de mulighetene som ligger, både i det vi har, men også eventuelt andre løsninger. Men vi har blant annet også et nasjonalt system for å se på helsepersonell samlet i Norge. Det kan være en mulighet. Og så er vi i gang med vaksineringen, og det kan være en annen viktig mulighet. Kjærkol? President, tallet på intensivplasser ved norske sykehus har ikke økt under pandemien. Akkurat som før koronaviruset lammet dette landet, så har vi fortsatt 289 intensivplasser, og det er tall ifølge statsråden sitt eget departement. Arbeiderpartiet synes det er litt uforståelig at antallet er akkurat det samme ett år etter pandemien. For hvis man ser på valg av strategi for ett år siden, så var jo poenget å kjøpe seg tid for å styrke beredskapen i helsetjenesten. Nå kan vi også på morgenen i dag lese i Dagens Næringsliv at sykehuslegene, de sabler egentlig ned helseministerens nødplan, som sier at vi kan få til opp til 1200 plasser. Og hvorfor er det sånn at samme antall plasser telles opp i dag ett år etter pandemien traff oss? Og hva svarer statsråden fagmiljøene som sier at vi faktisk nå er vanskeligere stilt enn vi var i mars i fjor? President, svaret på det ligger egentlig i det som representanten tok opp i sitt hovedspørsmål. Og jeg synes at det som har skjedd som konsekvens av at vi nå har strengere regler for intensivsykepleiere å komme over grensen, illustrerer veldig godt hvorfor vi ikke er i en situasjon der vi kunne ha økt antall ordinære intensivplasser kraftig, fordi det handler jo først og fremst om tilgang på helsepersonell som har den kompetansen. Og den toppkompetansen som ville vært en ordinær plass, det har vi jo selvfølgelig ikke muligheten til å gi i løpet av så kort tid. Men det betyr jo ikke at vi ikke har planer for å skalere opp intensivkapasiteten, og det har jo jeg redegjort for i Stortinget i flere omganger, opp mot 1200 plasser hvis det blir nødvendig. Men jeg er jo helt enig, og det har jo understrekt gang på gang, når de legene som jobber med dette og sykepleierne som jobber med dette sier at dette vil ikke være 1200 plasser som har den samme kvaliteten som de 289 ordinære plassene. Men det er helt åpenbart. Det vil oppleves nærmest som en krigssituasjon på sykehusene hvis vi kommer i den situasjonen at disse plassene blir nødt til å ta i bruk, og det gjør vi jo alt ute i samfunnet for å unngå å komme i den situasjonen.